Du vil ikke tro hvordan superalpinist Kjetil André Aamodt fikk verdens sterkeste lår. Sjokkhemmeligheten avsløres I hans nye bok, Kjetil Andrés metode. Og som eneste kjendisprogram I verden har vi fått møte Kjetil André Aamodt. Hallo, Magnus. Velkommen. Stig på. Jeg besøker Kjetil André Aamodt I hans luksuriøse luksusvilla på Oslos beste vestkant. Selv om huset har fantastisk utsikt og stilfullt møblert, det som om noe mangler hjemme hos Kjetil André. Bare sett deg ned, du. Ja, bare her. Bare sett deg ned, du. Kjetil, du jo ute med boka Kjetil Andrés metode, der du forklarer hemmeligheten bak all suksessen din I skibakken. Og hva egentlig den hemmeligheten? Det det at du rett og slett har vokst opp uten å ha stoler I huset. Ja, hva mener du da? Nei, altså, jeg har jo ikke sittet I en sol jeg, på 30 år. I boken Kjetil Andrés metode avslører Kjetil André at det var familiens dårlige økonomi som indirekte gjorde han til verdens beste alpinist. Det var jo litt tøft I begynnelsen. Når fatteren måtte selge de første kjøkkenstolene for å kjøpe de første parene med ski, så var det jo det var slitsomt. Den storløse oppveksten har Kjetil tatt med seg videre. Og selv om han har lagt skiene på hylla for godt, har alpinisten fortsatt ikke en eneste stol I huset. Men her, Kjetil, her sitter du. Nei, det for ligging. Du kan ramle ned der, rett frem. Sånn, ja. Sånn, ja. Ja, god sofa. Ja. Det lårstyrken som det viktigste I alpint. Ja. Ikke sant? Jeg trente jo egentlig styrke hele tiden hjemme. Det var ikke bare hjemme Kjetil sluttet å sitte på stoler. På skolen kunne han få 6 timer ekstra trening. Og det ga så gode resultater at familien kuttet ut all stolsitting. Selv på lange bilturer. 10-12 timer gjennom Tyskland, så lårene pakka. Altså. Ja, kjenner du det? Kjetil André klar på at han ønsker å videreføre tradisjonen til sine barn. Men da sønnen bare var 2 år gammel, fikk Kjetil den grusomme nyheten om sykdommen. Vi fikk en litt sånn tragisk nyhet med Klaus André tidlig. Han født skalbeint. Så han står I en sånn naturlig plog på alpinski. Det var jo skuffende, for det går veldig sent. Når det sagt, så jo hockeystillingen hans helt perfekt. Så den I hvert fall ikke noe galt med. Ikke sant, Klaus André? Avslutningsvis har jeg med en gave til Kjetil. Noe jeg vet han ikke har fra før. Kan du gjette hva det Veldig usikker. Det en stol, da. Ja. Ja. Ok, ja. Ja. Det jo se om du liker. Om det kanskje ikke. Ja. Den var ikke dum. Men sitter du nå, Kjetil? Ja. Og se på det. Nå koser jeg meg ordentlig. Du jo ikke neddig. Ja, nei, men det hyggelig at du kom. Stolen fin, da. Ja. Ok, takk for I dag. Det var hyggelig. Vi ses. Ha det. Ha det bra. Du finner veien ut. Yes.